Toda el día. Och det är samma upplägg som den första. Och så. Det är den. Och det är Agit som har producerat det. Då kanske de ber det. Och den här han Maslow, alltså det är Maslow, mango och mango. Och här är en 360 box. Därför är boxen 360. Du kan öppna den 360 grader. Och så tar jag locket. Här var. Ja, kan vi se något om fargen? Jag glömmer ju alltid fargen. Det här är minna med om utvanna mark på skörg. Kanske söp. Söp. Det är inte vecka när jag säger söp. Det var när du lagar smör. Det vattnet du fick igen. Eller du tjänar smör. Det drack folk gärna på slottmarka eller sånt som törstig dräck. Och bastemor min brukte lagsmör. Kör. Och så söp hade vi på slottmarka. Ja, det är något som minnar mig om det. Alltså mangon är till stede, det är helt enig. Men det är något som minnar mig om det här marslof. Och så för de stackte där, bålstackte eller vad du nu gör med. Liksom socker. Men det är liksom kunstig socker. Jag tror faktiskt man får lov godkänd för diabetiker. Jag syns jag har sett en gång på en pack. Jag fick en pack för flera år sedan. Som vi lagade den på bål på fjällen. Och där är något som minnar mig om det här. Där kom det en smak. Och det är marslöfs. Väldigt gott. Väldigt framme på smak och mangon är där och pirrar lite i bakgrund. Det här den är. Ja. Inte några fullträffar hos mig i alla fall. Det är sånt som det är första. Det är bättre. Jag syns det var mer smak av då de lovade det skulle vara. Den här, det var som jag tänkt nästan bara garlic, vitlök. Här är mer av frukten och råvaran. Så att det är tydligt att det här är lagat av någon som, ja, pröva att laga något. Så kan träff. Det är inte så samma som man gör. Jag måste säga mikrobryggerian är bättre på lag. Uansett vad det är. Jag är säker på att om mikrobryggerian inte lagar cola så är den bättre än Ringnes.
Men nå er cola beskytta, så nå er det ikke lov å å lage den, da. Ja. Vi som bygger sjøl, eller folk som har brusmaskin, de kan få kjøpe ekstrakten. Er den lik cola? Jeg vet ikke. Det er året dag siden jeg har prøvd. Da jeg var ung, så hadde jeg brusmaskin. Det endte med at moren min måtte gjemme maskinen, for jeg drakk til det. Jeg vil ikke si jeg drakk til spinn, men jeg overdrev. Hun ble lei av å kjøpe ekstrakt og kjøpe CO2-flasken. Så hun gjemte maskinen. Men det er nå ikke noe nytt nå med det her, da. Men det var bare vent ut for å ta litt. Ja. Er det godt nok? Det er vanskelig spørsmål å svare på. Jeg skal prøve å forklare hvorfor. Som de fleste vet, så er jeg jo ølfan deluxe. Og her er det veldig syntetisk. Alt smaker av sukker og litt frukt. Eller jeg har en sødme. Kanskje de har stekt hjemme og slått. For jeg synes jeg kjenner litt mer som brent. Kanskje det røyker noe nå. Man skal jo ikke røyke. Egentlig. Er det godt nå? Er det godt? Ja. Det går ned. Karakter på det her. Ja. Jeg vet at jeg får komme, at noen kommer til å kommentere. Enten til å si det av seg selv, eller kommentere det. Og da skal få lov å gjøre det. Jeg nekter dere ikke. For nå skal vi komme til karakteren. Jeg skal gi deg en treer. Ren treer. Men siden jeg har såpass lavt ned, så skal jeg også begrunne hvorfor. De lyger ikke på boksen. Så derfor sier jeg rett ut, ja, det her er bedre produkt enn Ringnes. For de lyger ikke om meg. Jeg fant meg automatisk når jeg står på boksen, så greier jeg å finne de tingene. Og dermed så gir jeg bedre karakter. Det er selvfølgelig. Men om dette er noe stor slager her, blir noe stor slager her. Beklager. Nei.
det er som, jeg kan si det, altså, det gjelder egentlig begge to i kveld, og det gjelder det her med at det smaker mye vann. Og kanskje produktet. Jeg vet ikke, jeg skal være forsiktig der, men kanskje produktet har vært bedre uten alkohol. Og jeg satt jo spørsmålstemme av hvordan de får alkoholen inn i det her. Det er to måter de kunne gjort det på. Det er enten å lage bent ut. Ja, det er ikke lov. Kanskje de får inspirasjoner og sånt. Men at de har laget en sats. Og gjør den til 4,5. For det står 4,5 på boksa. Prosent alkohol. Eller jeg har alt sukker nok til å gjøre det til 4,5 nå. Og så kanskje tilsett noe. Stoppe gjerningen, og så tilsett noe sødme. Jeg skulle ønske at Prix og Coop Mega, som er mine butikker, jeg skal se etter flere typer av denne stilen. For jeg har hørt folk har pratet om at det finnes en del veldig gode som har det. Ja. Og jeg sier ikke at eggkisen var dårlig. Men det er ikke lett å ta det. Så jeg skal se etter det. For det er de to butikkene. Jeg er ofte, eller... Ofte. Det er jo de jeg holder på. Coop Mega har mer utvalg av øl enn Prix. Prix har basert seg på å ha det høvlige sammen. År inn, år ut. Du finner kinn til tider, og så er de borte. Du finner noen ø, og så er de borte. Og du finner jo selvfølgelig denne Lofotpilsen. Og du finner jo også en del fra Bodin. Som er butikkstyrkeøla da. Selvfølgelig. Og da skal jeg komme tilbake. Nå skal jeg gå litt inn på noe ekstra, på noe annet. Løpet av måneden, og så kan du si det sånn når Rød kommer inn på konto, så kommer jeg til å gå inn på en webbutikk. Som jeg kan anbefale. Lokalbrygg.no. Jeg kan også skrive deg i kommentarfeltet. Adressen. Og de er basert på at de er et ølbutikk. Men etter det jeg har sett, så... Og loven er jo ganske klar der. Så er det jo det 4,75 da, som er, noen sier at det er 4,7 som er loven, men loven sier 4,75. Husk at det er 0,5-tallet, det er sånn strenningsmål. Men er det 4,6 så det er det ikke greit lenger. Og de selger veldig mye øl-typer. Eller stiler. Det bruker jo. Så jeg kommer til å gå inn og kjøpe noe på lokalbrygget. Grunnen for at jeg gjør det, det er at det
lettere for meg å gå på nett. Enten her i stua, eller å sette oppe på datarommet og gjøre et kjøp på nett, enn det å kjøre til Bodø. Vi har Gulating i Bodø, og Gulating kan jeg anbefale. Hvis du har tur til Bodø, eller tur til det området Gulating er i, for det er flere butikker over hele landet da. Ja, hele landet, men det er nå byområdet da. Det er representert i noen byer. Og Gulating skal vi reklamere jo selv med at de har over 350 år. Jeg har ikke telt på lokalbruk.no. Men det er lettere for meg å gå på det og bestelle og få det i posten, enn jeg har kjørt til Bodø. Og det koster mindre. For bom og drivstoff og ja. Koster jo. Så inntil da så er det mulig at det ikke blir noe øltest da. På en uke eller to. Fra i dag. Kanskje tre. Vi skal heller si to uker. Og jeg beklager da for følgere mine. Men da, at det kommer kanskje til å være lite aktivitet. Jeg kommer til å prøve en kveld å lage en live-sending. Nå har jeg en skåretråd. Men denne helgen blir det en appen. Blir det ikke, det kan jeg garantere. Øvlig. Men jeg tror vi sier at jeg har sagt alt. Jeg har å si. Så, that's it.